skal dere ha, gode partikamerater. Det er fristende å bruke denne talerstolen til å snakke om veldig mange ting, når man får tilgang på den. Men jeg skal konsentrere meg å snakke om det som opptar oss aller, aller mest, nemlig endringen i arbeidsmiljøloven. I 1879 så laget Theodor Kittelsen bildet streik. Her sitter den velfødde bedriftseieren og blar i protokollene sine, mens en gruppe fatterslig kledde arbeidsfolk står med bordet med hua i handa og venter. Vi ser et bilde fra den tida det var klart hvem som hadde makt, og ikke minst hvem som ikke hadde det. Men bildet varslet også om den nye tida som skulle komme, da arbeidsfolk sto i lag og kjempet fram endringer. Og senere, da Einar Gerhardsen i si tid ble spurt om hva som var det viktigste han hadde oppnådd i politikken, så svarte han de berømte ordene: «Ingen skal lenger måtte stå med hua i handa.» Gode venner, dette kom ikke av seg selv. Våre forfedre, de visste at det ikke er nok med visjoner. Derfor så organiserte de seg både faglig og politisk. De kjempet fram et lov- og avtaleverk som vi har i dag, som gir oss de faglige rettighetene og de lønns- og arbeidsvilkårene som vi har oppnådd. Men et anstendig arbeidsliv er ingen selvfølge. Det må forsvares for å kunne bevares. De siste månedene så har vi fått oppleve en kamp som vi trodde vi hadde vunnet, og at den må kjempes på nytt. Som Erna Solberg sa før valget, folk vil merke forskjellene. Ikke fra første dag, men betydelig i løpet av en fireårsperiode. I arbeidslivet så har vi merket forskjellene allerede. Det aller første vi i LO sa etter at den nye regjeringen ble valgt, det var at vi for våres del var klar for å fortsette trepartssamarbeidet. Det skulle ikke stå på oss, men vi var også tydelige på at dersom man ville ha krig, så skulle man få det. Siden så har jeg gått fra debatt til debatt med arbeidsministeren. Og det er en krevende oppgave å diskutere med noen som ikke bare har sin egen mening, men som også insisterer på sin egen virkelighet. Det er ingen faglig støtte i påstandene om at mer midlertidighet gir flere arbeidsplasser. Mer midlertidighet gir nettopp det, flere midlertidige arbeidsplasser. Med de konsekvensene som det har for enkeltmennesket og deres familier. For mulighetene til å skaffe seg bolig og etablere seg med den tryggheten det er å ha en fast jobb. Skattedirektoratet, NAV, UDI, Toll, Mattilsynet, Økokrim, Arbeidstilsynet og politiets utlendingsenhet konkluderte i fjor med at mer midlertidige ansettelser gjør det mer krevende å etterforske og avdekke arbeidslivskriminalitet. Det er ikke til å forstå at Høyre, Fremskrittspartiet, KrF og Venstre glatt overser dette. Gode venner, regjeringen de skal ha ros for at de har laget en handlingsplan mot arbeidslivskriminalitet. Men det nøtter ikke å gi med den ene handa og ta ifra oss verktøyene for å få det til med den andre.
Det burde også ha gjort inntrykk når våre fremste fagmiljøer i Arbeidstilsynet, Petroleumstilsynet og STAMI så klart advarte imot konsekvensene av mer ubekvem arbeidstid, både for den enkeltes helse, men også for sikkerheten på arbeidsplassene. Men vi konstaterer at regjeringen har valgt å se bort ifra fagligheten også i denne saken. I stedet så møter vi Eriksson sin hverdagsforskning, anekdoter ifra Domuskaféen på Verdalen. Og i debatter så hører vi stadig fra Eriksson at de endringene som nå skjer, de skal være innenfor rammen av den gode, trygge arbeidsmiljøloven. Dere, Fremskrittspartiet, har ingen troverdighet når det gjelder å forsvare arbeidsmiljøloven. For å sitere... Jeg kan godt sitere fra Carl I. Hagen sin selvbiografi. Vi var dum nok i 76-77 å stemme for arbeidsmiljøloven. I de nesten 40 årene som har gått etter den tid, så har Fremskrittspartiet jobbet for å rette opp tabben til Carl I. Hagen. Motstand imot arbeidsmiljøloven og fagbevegelsen, den går som en mørkeblå tråd gjennom hele partiet sin historie. I Fremskrittspartiets program så finner vi fortsatt formuleringen som har vært omtrent det samme helt fra starten av. Et fritt arbeidsmarked fungerer imidlertid ikke godt så lenge monopollignende organisasjoner inngår avtaler sentralt for arbeidstakere og arbeidsgivere. Det er overraskende hvor lite høyresidens retorikk har endret seg i møte med dagens moderne arbeidsliv. For når Høyre i 1887 argumenterte for hvorfor de var imot 10-timersdagen og 60-timers arbeidsuke, så lød det som følger: loven vil trede i veien for at voksne menn selv bestemmer hvorledes de skal utnytte sin tid. Gode venner, dagens utfordringer på arbeidsmarkedet krever moderne løsninger og ikke politikk fra 1887. I de snart 140 årene som har gått siden arbeidsfolk stod duknakka på Kittelsens maleri, så har vi kjempet fram et godt organisert arbeidsliv. En sterk fagbevegelse sikrer at de som jobber får sin rettmessige del ut av verdiskapningen i bedriftene og i samfunnet. En avgjørende del av den norske modellen. Dette har vært med og gitt oss et samfunn med høy sysselsetting, med små forskjeller, med høy produktivitet, med kompetente og ikke minst omstillingsvillige arbeidstakere. Vi er djupt uenige med Fremskrittspartiet i at lønn, sosiale rammevilkår, arbeidstid, arbeidsforhold og så videre blir best når det bestemmes av en arbeidsgiver, og der den enkelte arbeidstaker bare må godta betingelsene eller stå uten arbeid. Og kjære landsmøte, LOs mer enn 900 000 medlemmer er også uenige med regjeringen. Her, hvis jeg får den opp, ser dere resultatet av en blodfersk... Ja, det er helt sant det dere ser. Nesten 62% oppslutning blant LOs medlemmer. Så hver gang jeg føler den minste nedstemthet, så tar jeg fram denne statistikken.
For her får jeg bekreftet at vi er på riktig vei politisk. Det er åpenbart at de svekkelsene som nå er vedtatt i arbeidsmiljøloven, ikke er slutten på regjeringen sine forsøk på å bryte ned arbeidsmiljøloven. Dette er bare begynnelsen. De har allerede satt i gang et omfattende arbeid for å se på alt som regulerer arbeidstid i landet vårt. Der Høyre og Fremskrittspartiet har funnet det for godt å ikke ta med partene i arbeidslivet i det såkalte ekspertutvalget som skal gjøre den jobben. I LO, Jonas, så er vi veldig, veldig bekvem med den tilnærmingen som du har til hva dere skal gjøre når dere kommer i posisjon når det gjelder arbeidsmiljøloven. Vi er veldig bekvem med at du er tydelig på at dette med midlertidige ansettelser, det snur vi på, for det er klart skadelig. Men vi er også bekvem med at du sier at vi skal sette oss ned i lag og se på, trenger vi å gjøre noe, og hva trenger vi eventuelt å gjøre. Vi skal ikke gå tilbake i tid, vi skal framover. Kamerater, LO vil bruke valgkampen til å oppfordre våre medlemmer til å si ifra. Si ifra om hva de ikke vil ha mer av. Si ifra om at de vil ha lokale politikere som er gode arbeidsgivere. Si ifra om at også kvinner skal ha rett til hele faste stillinger. Si ifra om at vi vil ta vare på søndagen som en annerledes dag. Og til slutt, Kittelsen malte også dette bildet, som handler om å se framover imot en lysere framtid. Soria Moria heter det, og det er sikkert mange av dere som kjenner bildet. Der skuer vi inn i en framtid som gir arbeidsfolk verdighet, sikkerhet, frihet og et anstendig arbeidsliv. Som gir fritid, forutsigbarhet og trygghet i hverdagen og i familielivet til folk. Gode venner, det er vi i arbeiderbevegelsen som kan gi arbeidsfolk frihet og trygghet. Vi skal bygge et sterkere faglig-politisk samarbeid framover, både sentralt, men ikke minst lokalt. Vi skal gjøre vårt for å vinne valgene, både i 2015 og i 2017. Så jeg ønsker dere lykke til med landsmøtet videre. Gjør gode politiske vedtak, og en liten sak til. For eksempel et sterkt vedtak om anerkjennelsen av Palestina. Takk.